Har du en sånn enn du også? Da har jeg en veldig god nyhet til deg. For bare 199 kroner ut året, så kan du bruke så mye mobildata du bare vil, ringe så mye du vil, sende så mange tekstmeldinger du vil. Og alt dette for bare 199 kroner ut året. Her ser du tilbudet, og jo raskere du bestiller, jo mer sparer du på onecall.no.